det svarte små det onde var med. Roger, tross alt, det din første hit. Den har spilt inn mer penger enn vi kunne drømt om. Ja da, jeg vet det. Men jeg får meg ikke til å tro at Pongo og Purdy ville stikke av. Her litt julegodt til dere. Om det i det hele tatt noe som helst å glede seg over. Å, de kjære søte små. Noen ganger om natten så kan jeg høre dem bjeffe. Men det er jo bare noe jeg drømmer. Roger, hva i all verden? Det er labradorer! Nei, nei, de er dekket av sot! Se her, er små... Å, Pongo, gutt, er det deg? Pongo! Pongo! Det er Pongo! Og Purdy! Å, min kjære! Og Rulle og Penny og Prikken! Å, de er her alle sammen, de søte små! Det er et mirakel! Og Roger får en vidunderlig julepresang! Og se! Det er mange, mange flere! Se, Anita! Valper overalt! Det må da være 100 av dem! 1, 2, 3, 4, 7... 2, 4, 6, 3, 9, pluss 2 er 11. Og 36 her borte. 36 og 11 er 47. 13, 14, 18, Roger. 65. 10, 11, 12, 30. Et øyeblikk. 60. La oss nå se, det er 84, og 15 pluss 2 er 101. 101? Hvor kommer alle fra? Pongo, din gamle rakker! Hva gjør vi med dem? Vi beholder dem! I dette lille huset? Vi kjøper et stort hus på landet. Vi kan ha en kennel. En dalmatinerkennel! Oh, Roger, det er jammen en kjempeidé! Det blir en sensasjon! Vi skal ha en dalmatinerkennel. En dalmatinerkennel skal vi ha. Hør her hva vi gjør, mine venner. Vi bygger et hundehotell. En kennel på landet hvor ingen kan blande seg inn i vårt styr og stell. For der vil vi styre selv. Oh,